Det er avgjort på Alfheim-stadion. Tromsø opp i 3-1. Ole Martin Aars nok en gang. Tromsø skal spille Royal League. Bråten, Daniel Bråten, nesten der, men i stedet Steven Lystig hedder over eget mål med Daniel Bråten i ryggen. Det betyr hjørnespark til Rosenborg. Harald Brattbakk fra venstre. Og det er siste sjanse for Rosenborg, 2 minutter igjen. Der inn i feltet mot Torjus Hansen. Treffer ikke. Rosenborg behelver ballen ved Fredrik Vinsnes, men gått ut på Lyn sin halvdel nå. Fredrik Vinsnes er midt på Lyn sin halvdel. Prøver å lobbe frem mot Bråtene. Steden så er det Lyn og Smerud som snapper opp den. Prøver å spille gjennom Jan-Derek Sørensen. Ståle Stensås les den. Og gir til Robbie Russell. Robbie Russell, passning til Jan Gunnar Solli. Nok en gang litt uheldig med mottaket. Videre ut til Ståle Stensås. Og så innlegget. Sekunder igjen av ordinær tid på Lerkendal. 4-1 til Rosenborg over Lyn. På Ullevål stadion. Vålerenga må ha mål og kan få det nå. Det kan det bli, men så greier ikke Morten Berre å lure ballen forbi Jon Knutsen. Han var helt alene med Jon Knutsen på 16 meter. Og Jon Knutsen tok den ballen.